Gjester, vi her i Holmestrand igjen. Godt å se dere igjen. Så har vi sånne Jesusbøker vi deler ut, så det fantastisk. Og hvordan det å være her? Det helt supert. Ja? Ja. Jesus god? Ja. Ja, Jesus med hjerte. Ja. Amen. Det fantastisk. Ser det mange her som blir bedt for, og det skjer ting her, så det jo ja, 13. Har du 13? Ja. Del ut til andre bøker. Ja, gjør det. Ta den opp da. Så egentlig til de som vil ha det. Ja, kjempebra. Her er det spennende. Vi ser mange her bli både helbredet og får høre Guds ord. Og vi får delt opp sånne, ut som oppfølgingsbøker også med Kjell Halltorp. Så det er veldig fint. Så det skjer både helbredelser, og mange blir møtt, og det er veldig gøy, så det Gud gjør, så vi digger det, absolutt.